Du, det mye rare folk der ute I verden. Det ikke den hemmeligheten. Ja, og vi trenger ikke å gå lenger til England for å finne en veldig merkelig gjeng, eller mer spesifikt en dame. Det her handler om en Tinder-date som gikk ganske så feil. Ja. Oh. Ok, de har en romantisk middag hos han mannen. Damen går ut for å gjøre nummer to. Ja. Toalettet funker ikke. Så hun tenker raskt at dette her må jeg bare bli kvitt. Så hun kaster da... Nei. Dette, ja. Mm. Ut av vinduet. Det hun ikke ser at det et dobbeltsidig vindu. Nei. Så den faller nedom gapen her. Ja. Hun tidligere turner, så hun tenker at dette her skal hun få til. Okay. Så hun kravler ned i dette vinduet her for å ta tak i dritten. Men til slutt så sitter hun fast. Nei. Så må da rope på Tinder-daten sin. Josh! Josh! Han kommer da løpende inn og ser da denne damen sitter klemt gjennom opp ned, mens hun skjelver og prøver da å nå dritten sin. Det stopper ikke her. Vinduet koster da 300 pund. Ja, vinduet? Vinduet koster 300 pund. Det blir jo på en måte ødelagt. Hold på å si drit til det, men det har hun jo. Det hun gjør at hun går på en sånn der ground found me page, hvor du kan spørre om om folk kan founde, for eksempel donere sånn, penger, ja, en ny bedrift, eller i dette tilfellet et nytt vindu, fordi det ligger bæsj i vindueskarmen. Ja. På kun to timer så har hun fått de 300 pund hun trenger. Men hva skjedde mellom hun og Josh? Ble det kjærlighet? Herregud. Det står det ingenting om, men han har i hvert fall fått tilbake pengene sine for det ødelagte vinduet. Ok, dette deg. Helt fantastisk. Dette helt fantastisk. Altså, jeg ble sliten og var veldig mye tanker rundt det her egentlig. Noen ganger så bare livet bedre enn alle mulige Netflix-serier. Dette